Vær så god, hva skal du høre? Du, jeg lurte på om jeg skulle hatt litt oksekjøtt. Din mannsjovinistiske feite gris. Ja, snakker vi en halv kilo eller en kilo? I den sløttig lille sørlandshore der du står. Vet du hva, jeg tror faktisk du holder med en halv kilo, er din jævla homofan. Ja, halv kilo skal bli. Da skal jeg bare pakke inn det, din patetiske, blåøyde, kåte, lille blondine. Vær så god. Tusen takk, ditt impotente kukrasøl. Tusen takk skal du ha, ditt store megafelleshøl der du står. Eller Sørlandsporten, som de fleste av oss kaller det. Åh, husk nå endelig å dra til helvete da, din kukkslikker. Det skal jeg gjøre, megafitte. Neste, vær så god. Skal du kun ha den? Jævla traktor, lesba. Ja, det skal jeg. Din lille wannabe-influencer-hore. Og der sitter du bak kassa og drømmer om å være dronning. Men i virkeligheten så er du jo bare en white trash-lider tøyte fra ei harrig bygd som absolutt ingen bryr seg om. Hils du den motbydelige mannen din? Kan du det? Å, eller har han kanskje gått ifra deg? Ja, det har han. Wonder why? Og så må du for all del huske å hilse til de uføre og mindre pene foreldrene dine. Jeg håper virkelig at dere alle brenner i helvete. Morsomt? Eller? Sånn er det. Vi behandler hverandre på nettet. Stopp hatefulle ytringer. Alltid og overalt.